Hei, da skal vi lage juleøl, og vi skal lage det etter fullmeskeprinsippet. Det vil si akkurat sånn som de store bryggeriene gjør det. Anders Fagerhaug brygger øl hjemme på kjøkkenet. Det blir kongeøl, vet du. Og i fjor kom juleølet hans på førsteplass i Nordbryggs juleølkonkurranse. Det vi begynner med å knuse malten, så vi kommer til maltkjelen, så vi får vasket ut det vi skal av søtstoffer. Som malt så bruker vi flere typer, og en juleøl den basert på pils og münchner malt. Pluss en del andre spesialmalter som vi bruker for å få farge, mer sødme og fylde, og få det til å smake som et skikkelig godt, sterkt norsk juleøl. Knuse kornet, så bruker vi da en maltmølle som har to tromler. Og det som viktig da, at vi bare knekker kornet i to, og ikke maler det til mel. Så maler det til mel, så får vi et veldig grumsete øl. Det som viktig når du brygger øl, det å ha kontroll på temperatur. I dag skal vi ha søtt øl. Derfor skal vi ligge på rundt 67-68 grader. Da får vi ut de søtstoffene som ikke lar seg gjære også. Og da får man et søtt øl. Her så har vi et isolert, en god gammel kjøleboks, så vi har laget et silarrangement i bunn. Etter at vi har knust malten, så blander vi det i meskekarret sammen med varmt vann, og det for å trekke ut alle sukkerstoffene i malten. Og det bruker den en time og halvannen på for å gjøre. Mesken skal stå og meske seg i 90 minutter. Da alt sukkeret i malten blitt konvertert til søtstoff i ølet. Når vi har gjort det, så vasker vi ut malten sånn etter, og da heller vi på mer varmt vann. Vasker vi ut alle sukkerstoffene til bare kommer vann ut av malten igjen. Alt dette søte stoffet heter da vørter, og det går ned i ølbryggekjelen. Den koker vi opp, og en del av kokeprosessen, vits med det, det at man skal få vekk masse vann, men også en del slaggstoffer som blir generert inni her, som gir usmak på ølet. Og så tilsetter vi humle, og humle da ølets krydder. Så vi må tilsette humle, enten lik eller forskjellig humle, til forskjellige tidspunkter i ølet for å få de komponentene du vil ha ut, for å få det ølet til å smake akkurat som du vil ha det. Så har vi et lite stoff her som heter Irish Moss. Og det jeg tror det svømmeblæren på en fisk, eller så det en tang. I hvert fall det stoffet gjør, det at vi har dette her i kokekjelen en kvarter før koketiden slutt. Og den vil klumpe seg med urenheter i ølet og felle ut urenheter, som gjør at vi får et klarere øl. Da skal kjøleprosessen starte etterpå. Så da setter vi i gang kaldtvannet her for å kjøle ølet ned så raskt som mulig. Hvis vi klarer å kjøle ned på 20 minutter av en halvtime, så vil det bli felt ut veldig mye proteiner, som gjør at vi får et klart øl etterpå. Og så har vi det over på et gjæringskar. Så tilfører vi flytende gjær. Og det må gjøres til en temperatur der gjæren trives, så på den gjærtypen vi skal bruke i dag, så det rundt 20 grader. Og da har vi 25 liter juleøl, som klart til gjæring.